Hva tenker du når du hører felles utviklingstid, tirsdagsmøter eller kompetansepakker? Felles arbeid med skoleutvikling må bygge på de interessene lærerne på den enkelte skole har. Det har vi i FIX erfart. Derfor har vi laget Kunnskapsbasen. Her finner du verktøy knyttet til tema som mange lærere og skoleledere er opptatt av i dag. Kunnskapsbasen er proppfull av enkeltsaker, webinarer, filmer og ikke minst praktiske eksempler som kan hjelpe deg å komme i gang med utviklingsarbeid. Så bruk Kunnskapsbasen for å løfte kompetansen ved din skole.